kjole opp! Herr Mandel. Velkommen til NRK. Hallo. Er det ikke der i resepsjonen? Nei, det er sommer, så det er litt mindre folk her. Men det blir gøy å jobbe med deg i sommer. Ubestemt tid, sorry. Så det er litt mindre folk her. Nå kommer det folk igjen. Kjole opp! Det blir gøy. Jeg glemte å komme frem. Nå er det sommer, så da er det mindre folk her. Bare en uke, da. Ja. Det var det. Hva sa du kom her? Ok, nei, det er tullig, ass. Da kan du bare begynne å gå. Vær så god. Kjem nok her. Sett opp litt. Ja. Hallo, Malin. Min egen flinkeste ansatte i hele NRK. Og hva kan de si? Ikke noe imot det. Så har jeg ikke prøvd å se sarkort? Du er sarkort, Jonas. Se sarkort nå. Du ser så tett inn på deg selv, så du skjer ikke så litt. Så går vi og tar oss en kopp kaffe, kan jeg si. Dere? Hva så jeg? Hallo, Malin. Nå er det jeg som er her. Kult. Ja. Veldig... Det er ganske kult. Det er ganske kul fyr. Kanskje du kunne tatt plassen hans, da? For eksempel. Da hadde det vært gøy. Ja, det var kult, da. Ja. Da må du ha en egen kanal, da. Jeg må bare få ut latter, altså. Ok, jeg går. Men jeg skal hente noe til deg, så bare vent her. Så er det for noe annet. Fikk vinden i øya. Ok, det er vanskelig å flytte på de ark der, altså. Det er så vanskelig å flytte de arkene uten at man tar det. Den er den nye huggen. Det funker ikke, ass. Jeg greier ikke. Og alltid. Ja, hvem er det for? Og alltid. Og alltid. Og alltid. Og alltid. Jeg tror du... Ja. Ok, vi prøver. Du klemmer. Og alltid. Jeg må bare spille litt. Ja. Vil du ha kaffe? Hva er det? Lerer oss. Jeg bare følger på, ja. Ta den på! Det var sånn, i dag våres. Du fikk den tilbake. Etterpå, når jeg mister kaffen, så må jeg si ...
Nå tenker du på Tristan. Stakkars Jack Nicholson. Faen, alt rullet opp. Det er så fjollete det her! Ta den på! Nei! Nei, nei, jeg tenker vi går bort med her. Ok, ok. Ja. Vær så god. Ta den på! Ok, f***, mann. Hva f***, mann, jeg gidder ikke. Ta på jakka. Sorry. Vær så god. Ta den. Jeg ler ikke nå, jeg ler ikke. Er du klar? Ok, bare gi meg et sikt. Hva er det, altså? Nei, det så jeg i kamera. Det er litt å smile. Kommer den du der? Han er telefonen. Han bare driter. Sanden har gått det. Jeg bare skriker høyt, ja. Ja. Vær så god! Nei, den går opp! Ok. Kaffe er ikke noe. Jeg drikker ikke kaffe uten melk, jeg. Jeg drikker bare te. Jeg har jo så vidt fått hår på ballet, så jeg har ikke begynt å drikke kaffe, jeg.